Bjarne Stanglands notiser ble lest over hele Aust-Agder. Hans spalte i Agderposten avspeilte det meste i Tvedestrandsdistriktet. Det var her legendariske Bjarne Stangeland satt og skrev sine fornøyelige notiser den gangen på 60- og 70-tallet om stort og smått, eller helst smått. Stangeland skrev bl.a. om forviklingene i bryllupet til Karin og John. Der og da så trodde jeg at de måtte avlyse hele bryllupet. Stangeland omtalte hver eneste familie etter hvert som de flytta inn i boligfeltet på Brunåsen. Og vi som trodde vi var de første her oppe. Den gode notis «Husk mat til småfuglene» er den andre boka i serien om notisene til Bjarne Stangeland.